Hvilken sang er det dere skal spille for oss i dag? Vi skal spille vår siste single, som heter Are We Apart? Som vi forresten har en akkurat, vi har en veldig bra video til den. Kan jeg fortelle litt om den? Ja, det er en det handler om en sånn slags person med superkrefter som bare går amok i Tromsø sentrum og bad guy. Bad guy. Blir bad guy. Ja. Og dere har kommet med en EP nå nylig. Hvordan har mottagelsen vært? Virker bra. Altså, det har ikke vært oversvømmelse av anmeldelser. Nei. Vi har fått en femmer. Ja, gratulerer. Og mye skryt, men liksom av venner da, så jeg vet ikke om det er sant. Vi har veldig mange venner. Det er veldig mange venner. Den. Ja, så bra. hva legger dere i navnet Kid Exodus? Kid Exodus? Når jeg var kid, så hadde jeg et spill på Nintendoen min som het Exodus. Der man var Moses, som gikk rundt og skjøt filistra med sånne stråler med Guds ord. En bibelgønner. Bibelgønner. Okay. Ja. Veldig, veldig kult. Jeg er på NES, verdt å sjekke ut. Ja. Men så er det liksom, vi tok navnet for å... jeg vet ikke, kid er liksom barnslig og rebelsk, og så er Exodus litt mer dramatisk og storslått. Ja. Så det blir Exodus en... betyr jo på en måte liksom utgang eller forflytning, på en måte. Ok. Og det er jo veldig beskrivende for... liksom utviklingen vi har hatt da, rent musikalsk de siste årene. Ja. Og det er beskrivende. Ja, så bra. Hva, hva skjer, hva kan vi vente oss nå i 2013? Hva får vi? Vi får store nyhetsoverskrifter. Kid Exodus vokalist drept av bassgitar etter Grand Prix påmelding. True story. True story. Og så blir vi jo skal jo spille masse konserter rundt omkring i Norge og utenfor Norge og. Så blir vi sikkert da kommet med en ny EP eller lite album etter sommeren. Ja, kult. Men til slutt, hva er det som gjør dere spesielle? Vi er akkurat som Spice Girls da. På mange måter. På mange måter. For at hver av oss har liksom sin egen sånn personlighet. Hvem er Sporty Spice? Hvem er Baby Spice? Jeg tror vi går ikke i de kategoriene. Og dere er nye kategorier? Ja, dansende bassist. Verdens sterkeste trommis. Ja. Sint keyboardist. Legolas på gitar. Ja. Jeg vet ikke hva jeg kan være, jeg er Sporty Spice. Du er sporty, så du, ja. På mange måter. Ja, det kan jeg si. Spice Girls er forresten veldig bra. Jeg elsker Spice Girls. Jeg liker Ginger. Jeg liker Ginger, jeg synes det var ganske søtt. Jeg var baby. Posh, det var ganske nice. Og så ble jeg jo Alfred Skinny og... Ja, han begynte å gå med, altså det der... Mye silikon. Ja, og tok silikon, ja, da tappte seg. Nå har jeg også tatt litt silikon. Jeg er bare litt tjukk. Man boobs. Man boobs. Det er ikke bryster, det er man boobs. Det er veldig søte. Takk for oss. Absence there.